Ove og Tore på sykkeltur. De dro på sykkeltur fordi de trodde de var så lur. Men så ble de sperret inne i et bur. Og da ble han Ove veldig sur. Ove og Tore på sykkeltur. De dro på sykkeltur fordi de trodde de var så lur. Men så ble de sperret inne av han Fredrik. Og da ble han Ove veldig sur. Jeg gidder ikke å hjelpe deg når du skal være så sur. Det er du som er sur. Ørjan, sånt sier du ikke til meg. Nå er jeg sint. Jeg er Fredrik. Vet dere hva? Nå er jeg så lei av at dere driver og terger Ove. Så det her skjer en gang til. Nå skal de bare ha dere hjem.